o prostituelescă. Guttene spiller på instrumentet, tepser på strenger og tangenter. Vet da faen hva dere sitter i barn der og forventer. Det her det handler om jazz, det handler om dialekt. Det handler om å si noe frekt og likevel være litt kjekk. Og ikke vise magen suger din, men da blir det ingen plass til ljugeri. Jeg trenger pust. Jeg elsker å fyre opp en vei da for å rense luft. Uten å få bruke CO2. Jeg gjør det ikke alene for meg. Få hot og ta med tung. Plutselig var det ikke bare to som var ute og rodde. Hvor skal vi bo? Vi er så mange. Et av alt i plass i huset til strømle. Jeg må bare kjøpe det først. Jeg må bare dyrke litt. Jeg må bare få meg så jeg kan pusse opp. Jeg må bare få meg jobb, bilen, hodet og alt det andre vi sikker som blir litt fint. Jeg blir så inspirert når jeg møter gamle kamerater som har fått seg jobb. Jeg er infisert, rett for hus, bil, båt og blir kalt snopp. Så jeg sover over i gjestehuset til gamle PlayStation. Og musikken, kamerater og deres damer fra Tornet Barn. Som jeg elsker, uten at jeg kjenner dem fordi jeg er unge mennesker. Vi har så mye vi kan prate om. Og et av